Sebastian Øksland Skardal. Velkommen til Utfordring i livet. I dag skal vi snakke om sexifisering i samfunnet. Vi skal se noen klipp, noen skittende klipp, og vi skal få herlig besøk. I dag har vi fått besøk av en pornostjerne. Bare en liten. Jeg har bare et lite spørsmål av Hanna Felixen. Hvorfor valgte du å bli pornostjerne? Jeg valgte å bli pornostjerne for det første, fordi jeg vet at det er mye å by på når det gjelder kroppen min. Og for det andre så er bi, ikke en bie da, selvfølgelig, men en bi. Og så for det tredje, så er det jo liksom et ordtak som jeg liker å bruke da. Cash in my heart and heart in my cash. Ja. Hvor gammel var du da du tenkte på å bli pornostjerne? Jeg har liksom alltid visst det da, selvfølgelig. Men når jeg var 13 år, ja, sånn 13-14 liksom, så det var da det slo meg at jeg hadde liksom lyst til å bli pornostjerne, for jeg liksom alltid følt at jeg har en fin kropp, og at jeg liksom er veldig, veldig der da. Er det mye gutter i den bransjen? Mye gutter som liker både homoseksuelle og vanlige jenter? Det er jo galt. Vi har gutter fra hetero til homo til alt. Ja, Hanna, det var et spørsmål. Hvorfor hadde du lyst til å spille pornofilmer? Hva fikk tanken til at du ville begynne i pornobransjen? Ikke at du hadde det inni deg, men at du ville ut fra handlingen. Jeg har jo alltid følt at jeg har vært litt så spesiell og har et veldig spesielt utseende da. Det har du sagt 5 ganger nå. Men så har jeg jo det. Jeg har liksom det som skal til. Det er mye som skal, man trenger å gi masse, og jeg er en person som liker å utforske og ja, utforske verden, og jeg visste at dette her var den perfekte jobben. Hva spørsmål, liker du utfordringen i seksualiteten? Ja. Jeg liker alt fra... Ja. Ja, du liker 2000 ganger liksom? Ja. Jeg skjønner. Men du, har du alltid hatt god selvtillit? Jeg har jo ikke alltid hatt god selvtillit, selvfølgelig. Når jeg var rett før jeg startet jobben, så tenkte jeg, eller jeg var ganske usikker på om jeg ville starte jobben. For jeg visste jo ikke hvordan det kom til å være, og jeg synes det var litt flaut og sånn. Men jeg har på en måte alltid hatt god selvtillit, liksom. Jeg ser jo ikke det. Jeg må ha en liten grunn. Hvorfor var det usikker en periode? Var det fordi det var galt med utseende eller tankene? Ja, det var jo noe galt. Jeg følte det var noe galt med utseende. Det var sånn kroppsdeler liksom? Nei, det var liksom, pupper var liksom ikke så store, og ja, men så tok jeg jo silikon da, så... Jeg ser det, jeg er store fast nå liksom. Begynte å trene litt, og ja. Jeg tar et lite... Jeg er selv homoseksuell, jeg kan innrømme det, men det er veldig vakker. Ja, så ser jeg en liten film der Hanna får et lite tilbakeblikk. Hun var på sin onde tid, der liksom hun spiste mye, var ikke sånn i form. Og denne videoen handler om at Hanna ser film, så kommer det en reklame med flotte, sexy jenter med store pupper og solbryn, og du vet, sexy jenter, og da, det klikker helt for henne. Hun begynner å trene, spise sunt, du vet, se på Hanna nå. I need your help, Dom. I need your team. You know, we did a fine job. Oh, I know you didn't do it. But you're gonna help me take down the team that did. Vi holder fin brunfarge i årevis, og det gjør jeg med bruk av bremsekolleten, Jeras, en dyp og varig brunfarge. Beta-karoten gir en dyp brunfarge som varer lenger. Bestill i dag for kun 129 kroner, fritt levert. Beta-karoten gir en dyp brunfarge som varer lenger. Bestill i dag for kun 129 kroner, fritt levert. Send SMS-brun til 2030, eller se beta-karoten.no. Ja, hei. Velkommen tilbake til en litt lang pause, men det klarer vi. Erik, er du klar til den nye gjesten? Ja, det er... Må huske å ikke mobbe den gjesten. Ja, den nye gjesten litt av en spisestyrt som heter anoreksia. Hun har slitt med veldig lenge, og vi må snakke fint til henne, hvis du skjønner hva jeg mener. Ja, da kommer henne. Ja, når har du begynt med å utvikle anoreksia? Det var på ungdomsskolen en gang. Jeg var rett og slett bare lei at alle kalte meg stygg og tjukk. Og
hadde lyst til å gjøre noe med det. Og da sluttet jeg å spise, og det ble bare helt feil. Hva var det med kroppen din som du ikke syntes var fin nok? Jeg var aldri egentlig veldig misfornøyd med kroppen, men når alle liksom sa at jeg var tjukk, så plutselig så begynte jeg kanskje være litt tjukk. Så ja, jeg har egentlig ikke vært sånn misfornøyd. Ja, Marte, hva vil du si til jenter som har det samme problemet som du har, anoreksia? Hva vil du gi hint, liksom? Det jeg vil si at de ikke må ødelegge livet for med å slutte å spise. Hvis de heller vil gjøre noe med kroppen, så kan de prate med foreldrene. Begynne å trene, spise sunt. Ja. Seksualisering i reklamer og filmer kan føre til spiseforstyrrelser både blant gutter og jenter. I det siste har det kommet frem at mange unge modeller sliter med kroppen sin. Det som er problemet med pornofilmer er at veldig mange folk har annerledes forventninger enn hvordan det er i virkeligheten, og at ting er veldig annerledes. Andrea, jeg har kanskje et liten tiss. Det går bra. Jeg har kanskje litt små pupper. Det går greit. Nei, jeg synes ikke det er galt å vise mye hud i reklamefilmer og sånne ting, fordi jeg mener at hud er jo naturlig. Det kan selvfølgelig bli litt for mye, det kommer helt an på, men det skal være lov å vise litt hud, det skal man få lov til. Ja, altså det å ha reklame med mye hud, og vise mye hud, det kan være utfordrende og vanskelig også å forholde seg til. For jeg tror at unge i dag har ganske mye sånn kroppsidealer, skal være så og så tynn, skal være slik og slik, sånn som vi ser på reklamen. Og da kan det bli litt sånn at dere unge opplever at det er vanskelig å ha for mye reklame med for mye hud. At en av og til kan kle på seg litt mer. En trenger ikke vise alt, selv om vi skal ha en reklame. Og jeg tror det kan skape utfordrende situasjoner for dere som er unge, som jeg har sagt før, at selvbildet kanskje fordi at en har en større kropp, eller en for liten kropp, eller for stor eller for liten, at det kan skape uheldige virkninger. Så jeg tror, ja, vi kan ha litt hud av og til, men ikke for mye. Og det må være sånn at ikke det skaper at folk må bli veldig sånn eller sånn. At vi kan roe ned litt kroppsidealet. Ja, det tror jeg mener om det. Vel, jeg synes det er greit, men hvis det blir alt for mye, så er det ikke bra. Fordi at da, hvis det er for eksempel en reklame, så tenkte jeg alt for mye på huden og ikke på selve produktet. Nei, jeg synes ikke det er noe galt i det. Altså, de gjør det jo for at folk skal kjøpe produktet. Og det er jo et virkemiddel for å få folk til å kjøpe det. Så det blir jo på en måte litt galt hvis folk kjøper på grunn av det hud. Men det er jo på grunn av at folk liker hud. Så jeg synes egentlig ikke at det er noe galt. Jeg synes vel at det kommer litt an på hva som skal reklameres for, og hva det som filmes, og hva det skal handle om. Og noen ganger så blir for mye hud, eller bar hud, og vise mye hud, det blir litt malplassert. Vi lurer på hvorfor det. Er det bare for å vise en fin kropp? Og da har det jo ikke noe hensikt, kanskje. Jeg vil bare si tusen takk for at jeg kom. Hvorfor la meg ferdig for i denne uken, og neste uke er et nytt program. Takk for i dag! Ha det! Erik, ha det. Ha det.